gjøre stort pikkelute video i morgen. Ja, vi har for nekva gjørst, jeg vil være for simpelt, den for trøytter siste og viken her. Hva er det for nekva? Man arbeider fra klokkan 6 til klokkan 21 om kvalde kvende og kviler omkantui. Så blir man trøytter innvendig. Og så har vi rønt kvult med i vikskiften nå, og sett meg til fyrir at jeg skal teka løyve sin roligere. Det kan enda gale hvis man skjer til det, da. Og jeg husker jo om Marste og Marie og æsne. Det er ikke det at jeg ikke bruker tøy og Guds åre, men jeg tar ikke pauser. Jeg tar ikke kvult. Men Marie har jo valgt en gau av loden, men det var å sitte ved herrens føtter og lusta og eta og innteka. Men det er også det at man har et arbeid og rettlese til æreprenting. Man rettlese på en morgen og gjøre til rettingene om kvalte. Men mest er det som jeg husker om til at mest er det, jeg har en app inni av telefonen som the U-version. Jeg vet ikke hva, jeg har en kortan inn her. Her fer man onkrar avmenningar, eller mannakoden og sort. Hva det? Hva det inn av de appene? Og i morgen så ikke ruthlessly eliminating hurry. Det er lukket som en grøn, eller akkurat du kan lust etter her. Ruthlessly eliminating hurry. Det er at utrota nøyelest skund. Utrota skund, du får ikke ha skund alla tøyna. Utrota det bare nøyelest. Slappe av og være rævlig i løyven. De som skundar seg så rævlig, og alltid framan for seg selv, du vet da, de brenner seg bare av det. Og de kommer ikke langere. De kunne ofta gjøre feiler og tepa negv, eller missa negv, arbeid og innsats som de har gjørst, og så gav det at de skunda seg for negv. Så dette var en god anmenning til min i morgen, og jeg husker om hvordan blir det til at ting passer så vel, akkurat som jeg hittir etter appene hver morgen. Ruthlessly eliminating hurry. Det er akkurat det som jeg husker om alt vikskiftet. Nå skal jeg for å taka tingene mer rævlige. Og nå er det akkurat til min. Hvordan kan det passe sånn her? Ja, det er simpelt hen, årsak av tog, at folk som heva slukt ting, folk som sender mannakoden ut, og du vet, gjør slukt, de legger det opp til herren, de bia for du, og herrens sikninger ut, så brukar herren det. Og jeg husker om det til bare 12 år siden eller et eller annet, jeg har gjort en video, at jeg snakket vi et ungt pær, og de søtte at de lurte av etter min videoen, og de søtte til at det var så snettelt, at hvis de hadde hukse om akkurst, snakke om akkurst, og de fyllt har det sinne, og så kom et nytt video fra meg, og de trøste at det, så snakket jeg om det som de hadde hukse om. Og det var til øydra ønsken a word in season, et år til ratta tøy. Men jeg sier ikke, ja, men de videoen som jeg gjør det, de inspireret av å gjøre en video, det er ikke bare ting som jeg lukker som bestemmer meg til, men det er ting som jeg får i bøn og samskift ved herren, og jeg føler det at det kommer fra andan, fra munnen undermedvide, fra munnen hjärsta og anda, og ut, jeg føler det kommer fra andan, og hvis jeg ikke har i andan, så har vi ikke snakket om, og så snakker jeg slett ikke. Men får jeg noe fra andan, så er det her, og jeg føler det akkurat som jeg finner en bit i munnen. Her var noe. Hatt man snakke om, og så snakker jeg om just det, og så er det det som jeg finner fra herren. Og mennesker som lurte etter tog, de føler det, de kjenner det, de vet det, at det var fra herren. Og det er det som jeg vil
djeva. Men allt hevda sånne oppsprett ur Guds åre. Guds år ikke ut i år, det ikke rett, og samsvære, samstidla, samstemma vi Guds år og Guds års lære, så det ikke for herren. Så det vittløyende. Men til huset tingene her samanløgt og i balansa, til at være i Guds år, rørast i Guds år, kjenne til, fytla at vi tog lesa til, og samskifta vi andan, samskifta vi herren og i andan, og få fra hånden, og det som du fars fra hånden, det gjev du. Så løsne det et år fra gode. Og til ikke utan bøn, bøn ut i øysene, så det vanta, så det, ja, vanta, vattna, og så mæta det. Så mæta det. Ja, men det gjør det jo. Ja. Og jeg husker om det stender til Jesaja, jeg tullet jo Jesaja, det 15 lærer løy, jeg minns akkurat, det er 26. Og Jesaja stender, altså han tar seg om sitt folk, hvordan væsut de var. De får alltid ned til Egyptaland, så de stola og de hattla seg et Egyptaland, i stedet for at Herren ville at de skulle hattla seg et sær. Og han sier at stavur Egyptaland skal ikke gagna dekkun. Språt i Egyptaland, han skal stinka et hål i hånden av dekkun. De skal lena dekkun av Egyptaland, de skal bare geta et hål i dekkun. Og så skal alt leke ut, de skal missa alt, og alt det her. Og her sier Herren mitt til annet til, tar styrke sita stidler. Hvordan ta, ikke sita og meditera. Men sita stidler, sita heima tja seg sjálvun. Sita stidler, ikke fære her og her og her, vant at du farsk, hvis jeg fære her så får jeg nekka. Nå sit stidler, søk herren her som du erst, tekk han stidla stund, kvulde, tåsa vi herran, les hans år i andakt. Så mer det til at jeg leser 15 og 20 søyer kvante, og så gjør jeg til funnstillingene her. Og det teker nekva tøymer. Og da jeg har gjort det, så har vi ikke hod til å lese nekka, da jeg så trøytter, da det bare boff, og så sykler jeg av. Men jeg føler allikevel, vet jeg at det rører meg så nekva i åren, at bitarna koma, bitarna jo her, men likamlig så trøytter. Salomon sier det, at mykje lesna av trøytter likamlig. Så dans da. Virkeligjane trøytter, så det her, men det her, at utrota, eliminate hurry, altså ikke skunda der sånn jeg, kvøl, og vær, og rau, og i herranen, kvøl i hans frie. Du at liva, Bjørn Nordon. Du at liva, lær deg å liva rett, til og i rau, og i herrans frie. Så som Maria gjør, hun setter seg ved herrans føtter og lusta i bæra. Halleluja. Så dette var det som jeg følte skulle gjøre der morgen. Herren sikten til, og gjør noe at det her. Ikke skunda derfor nek, slappe av, og gjør tingene bare, takk der fri og huksa. Nå arbeider jeg sånn kreativ. Hvis jeg arbeider for nek, røyner at komme lengt, så ofte så gonger ikke. Så det til at jeg fløyde etter hånden, og så får jeg vite en tur. Jeg fløyde etter hånden. Og så får jeg vite en tur, og så hukser jeg, og hukser vi jeg kører drøymeren fra. Og så drøy meg suttje der fire meg. Du kan som fantasere, du varst. Ja, så løs. Så har vi en mynd, men det ikke, det ikke mystisk, vet du, det bare det at, altså, bruker fantasien, ja. Og så suttje jeg fire meg, og også vi har huksa, hva det skal gjøre så løs. Det alltid til å bare suttje tingene i øynfølt. 8, 2, 3, bare hatta, og det til. Og så setter jeg meg atter, og så gjør jeg just det som jeg sa firmaer og avgjør det, og så hittar jeg på det, og så suttje, hatta det. Og så hatta bare liot. Knudren løster, og skunteren utrodaver. Og Jesu navnet.
Amen.